jeg har aldri ødelagt et opp. Jo, jeg glemte å filme Ayla. Ja, stemmer, bare deg selv. Nei, jeg filmet ikke meg selv heller. Jeg trykket aldri på rekk på kameraene. Det er derfor det kom en sånn video etterpå, ja. Sånn, ja, hallo. Som var sånn, unnskyld. Da følte jeg meg ordentlig dust etterpå, når jeg var sånn for å se, åh, hvordan ble filmen? Ja. Og så sånn, jeg har aldri trykket på rekk. Da slapp du den klippingen og bare sånn. Ja, ja. Men veldig lett jobb. Ja. Men det er jo morsommere å kunne faktisk ha litt video også. Det er jo det. Lage litt teaser og sånn. Ja, fordi det er jo det, mange ser jo bare de. Altså sånn, jeg har hørt noen av podcastene dine, men jeg hører jo, jeg ser jo på videoene. Ja, ikke sant? Sånn, det er jo, ja. Og så får du jo, i hvert fall sånn på TikTok og sånn, så får du jo litt, du kan få litt lyttere av det. Ja. Hvis det går veldig bra. Det klippet med Hanna Klingberg, Kanon Klingberg. Ja. Det gikk jo kjempebra på TikTok. Ja, det er noen snakker om Stratos, sant? Ja. Og spiseforstyrrelser. Ja. Ja. Ja, ja, så det var, føltes jo nesten litt sånn. Jeg tror det traff mange. Ja, men det er jo særlig på TikTok da. Men det føltes jo nesten litt sånn der utnytting av et sårt øyeblikk. Jeg bare, meh. Bra, spiseforstyrrelser siden du var 5 år. Gå viralt. Ja, bare si Stratos veldig mange ganger på det. Ja, det gjør om Stratos, det er et gøy ord. Det er kjempegøy. Mm. Jeg tror du har bevissthet om ikke Stratos, ikke noe annet. Det kan veldig godt være, hun er jo komiker. Ja. Så hun vet jo hvilke ord som treffer. Melksjokolade er liksom ikke like... Nei. Men Stratos. Stratos. Ja. Men skal jeg bare introdusere deg kjapt, ja, så er du et tydelig menneske. Objekt. Objekt. Velkommen til Fru Alstad inviterer, en podcast der jeg, Mette Alstad, snakker med morsomme og interessante personer. Og med meg i studio i dag har jeg komiker, improvisatør og manusforfatter, Tonje Holm Sandnes. Hallo! Hallo! Velkommen. Takk. Hvordan har du det? Fint. Mm. Ja, har det egentlig fint. Nå var det mars, og man liksom har kommet ut av en boble, så... Ja, ja, det føltes jo i hvert fall veldig, veldig vår, helt til det begynte å snø. Oss, ja, jeg vet. Det er sånn, jeg holdt på å skli noe på vei til studio, men ja. Ja, nei, det kommer alltid en sånn ekstra liten vinter før våren slår inn på fullt. Ja, men ja. Nei, det går fint nå, det gjør det. Ja, ja. Du er jo freelancer, 100%, ja. Komiker og manusforfatter. Jeg er tekstforfatter, pleier jeg alltid å si. Ja, hvorfor sier du tekstforfatter? Fordi jeg forfatter kortere ting. Skjønner du? Kortere tekster. Ja. Enn lange, for det er så lenge siden jeg har skrevet lange ting. Eller har jeg egentlig alltid bare skrevet sketcher på en måte. Mm. Eller korte ting. Så derfor tror jeg sier tekstforfatter. Men jeg synes det er alltid vanskelig å vite hva man skal kalle seg. Jeg synes sånn, ok, men hvis du ikke har fått noen til å le på lenger, så får se det bare, jeg er komiker da, sant? Det er sånn... Jeg har alltid slitt mye med det, men man liksom, det kommer an på hvem som spør, sant? Ja. Det er sånn, det spørs hva jobbet søker på, og hva jeg er. For jeg er jo utdannet sosionom, det er på en måte det jeg er og har jobbet som tidligere. Mm. Men, og så er jo, har jeg jo, nå har jeg jobbet mest bak kamera, på en måte, fordi jeg har jo laget 2 sesonger av Huskestue, for eksempel. Så ja. Altså, jeg har gjort mye, ja. Men fordi jeg definerer det litt sånn tekstforfatter for meg, er reklame. Ja, sant. At det er de som skriver tekster til reklame, mens manus er, hvis du skriver manus, nesten litt sånn uavhengig av hvor langt eller kort det er da. Ja, sant. Men også høres det litt sånn fjongt. Det høres fint ut. Altså, jeg bare nedgraderer det med tekstforfatter. Det er ja. Sånn, nei, det er bare noen avsnitt her og der. Ja, og så er det jo en egen utdannelse da, tekstforfatter, sånn at du kan jo liksom... Ja, men så synes jeg egentlig at ikke tekstforfatter heller er sånn... Det er like mye bedre. Det er liksom idemaker eller ideutvikler ja. Eller... å jobbe med innhold. Det synes jeg er mye mer dekkende enn at det liksom bare er god på å formulere fancy tekster på en måte. Altså, jeg tenker at jeg er bedre ja, på innhold og ideutvikling og finne ut av hva det er som gjør at noen blir underholdet morsomt. Ja, enn ja. Å nørde så ekstremt hardt på siste formulering. Enn liksom. Å nørde, ja, det tror jeg. Fordi at det er ofte sånn jeg jobber, så jeg, sånn, jeg jobber alt med innhold og dramaturgi og sånn, og så tenker jeg, jeg trenger å krydre litt. Så kan jeg spørre en kollega, ok, vi må bare, denne setningen må bli litt bedre. Mm. At det er ofte som søker hjelp i den siste, den finishen på en ja. Måte. Ja, jeg kjenner meg igjen i det. Ja. Jeg liker veldig godt å være sånn, ok, hva er gøy her? Hvorfor ler folk av dette? Ja. Og så... er det ofte at jeg synes det kan være veldig bra å få litt hjelp med en sånn men er det morsomt hvis jeg sier det på denne måten eller denne måten ja, jeg må jo teste det på, ja, på ja. Folk ja. Men du jobber nå ja, 2 sesonger huskes du ja. Og så har du jo vært
egentlig ganske mye på scenen og jobbet som aktør, som jeg kaller det da. Ja. Ganske lenge. Ja. Hvordan? Jeg begynte jo egentlig som det, for det der å være bak, det var noe som tenkte at, men jeg passer best til å være foran. Mm. Det sånn jeg har tenkt, så har det bare blitt til at jeg gjør mye bak, men... Mm. Det var jo sånn, ja, altså alt, holdt på å si, min interesse for humor og underholdning. Det begynte jo liksom allerede på ungdomsskolen. Og jeg så et teaterstykke, så de hadde stått opp Løvenes konge. Og så tenkte jeg, herregud, så fantastisk. Jeg har lyst til å være en av de som står der da. Ja. Og så gikk jeg på audition da, de skulle sette opp Annie. Som var bare sånn, og det er sånn, jeg kan jo synge helt greit, sånn naturlig, men ikke sånn. Jeg er ikke noe Susan Boyle på en måte, sant? Så at jeg... Men jeg fikk faktisk rolle som Annie da. Gjorde du det? Sånn, du var i 13, ble 14 og var litt sånn livredd. Men gratulerer. Ja, gratulerer. Spilt Annie, ja. Jo, men det er jo en hovedrolle. Det er en hovedrolle, ja. Og det var veldig intenst, for det var altså, noen ganger var det 3 forestillinger på en dag, sant? Og jeg er jo en klønete 13-åring på en måte, og det er jo dødsvanskelig å synge de sangene der. Ja, ja, ja. Det er alt for stor spenn i de til at det blir litt sånn småfask Annie, men... Ja. Men hun har vært ting hun også. Hæ? Hun har vært noe hun også. Ja, hun har vært noe hun også, ja. Men så fortsatte du bare derfra? Og så fortsatte jeg sånn type, og da var hun som var teaterlærer, var sånn, ok, men du må jo søke dramalinjen. Åja, ja, ok, men da gjør jeg det. Og så gjorde jeg det, og så var det revyskolen, Solbakken Folkehøyskole. Og så, ja, så begynte jeg på sosionom da. Men jeg liksom, jeg har aldri tenkt at jeg kan leve av det. Nei, ikke sant? Så det tok litt lang tid før jeg skjønte, for jeg trodde det var en hobby. Og så etter hvert så skjønte jeg at hobbyen tok så sinnssykt mye tid. Mm. Da fikk jeg 100% jobb som sosionom, og så var jeg sånn, men, og begynte i student-TV, for jeg jobbet litt i student-TV, men ikke var student, og brukte helt sykt mye tid på det. Så bare sånn, men, dette kommer ikke til å gå, jeg klarer ikke å gjøre begge deler. Nei. Og så møtte jeg en som heter Sandra Spjelkavik, komiker, sant, fra Latter, ja. Og Forræder, sesong 1. Ja, det er sant. Ja. Og siste man ut. Og siste minutt, ja, hvis det minst. Og så begynte vi å sette opp show sammen da. Mm. Og da stod vi masse på scenen og skrev sånn, et show i morgen. Og det var jo egentlig satire da. Så gøy, hvordan møttes dere? Vi møttes gjennom felles venner egentlig. Og så bare var det sånn, åh, klaff liksom? Ja, jeg så hun på en scene da, hun hadde en veldig god Siv Jensen-parodi. Ja, gøy. Og så spurte jeg hun da om hun hadde lyst til å... For jeg ble spurt av en som heter Knut Skodvin, som eide en liten scene i Bergen, om jeg hadde lyst til å... Han hadde sett meg på stand-up-scenen. Ja, jeg begynte jo litt med stand-up også. Ja. Men jeg ville ha show. Så, ja, og så tenkte jeg, ja, det ville jeg selvfølgelig. Og så jobbet jeg livet av oss med de små showene. Mm-hmm. Ja. Men det funket jo bra da. Dere ble jo oppdaget. Ja, og det er jo greit. Sånn, jeg tenker i Bergen og i forhold til nå i Oslo, når det er så mange aktører, så var vi sånn, det er få som driver med humor, og det er jo ingen kvinner. Sånn at vi ble satset på av Sølvi Rolland, og fikk liksom... Det er hun som driver Ole Bull og Lille Ole Bull? Ja, hun driver Ole Bull scene. Ja, har gjort det i mange år. Og så produserte hun, og har fått 2 av showene. Ja, vi sette opp der da. Så gøy! Og da begynte vi å tjene penger, for første gang. Og så tenkte jeg, oi, det går an å leve av det. Og da sa jeg opp en del av stillingen min, da, sånn at jeg jobbet 40% fast. Mm. Og så... drevet med andre ting, og da fikk vi eventer og sånne ting også, som tenkte, herregud. Ja, det var skikkelig på sånn ja. Vei opp. Vi gjør jo ingen eventer nå lenger, liksom, så etter pandemien og sånn, det gjør jo ingenting av, men da men gjorde vi jo det. Ja, men det er jo en litt sånn, karrieren er jo ofte i bølgedaler, ja. Men det vet man jo ikke i starten. Nei, sant. Så her er det jo bare, her går det bare oppover, oppover, oppover. Ja, det var helt sykt, egentlig. Jeg bare, wow, hvordan tjener penger? Jeg trenger bare noen eventer. Jeg da, så sånn, ja, men det var fordi vi var så superaktuelle da, på en måte, på, ja. Og så var det det som førte til en jobb i Satiriks? Ja, så møtte jeg Thomas Teige, som også er tekstforfatter, da, hovedsakelig jobbet masse med reklame, men også sånn delvis komiker. Mm. Og begge var liksom veldig, likte satire, vi likte humor. På en måte, og så sendte vi inn en pilot til Satiriks, som var veldig åpent før. Da kunne liksom hvem som helst sende inn en liten... video, eller en idé, selv en konsept, og så fikk man sånn, ok, men dere skal få lov å lage, dere får så mange penger for å lage 4 sketsjer. Ja. Så det er ingen fallhøyde for de. Og det mulighetsrommet er mye vanskeligere nå i NRK. Veldig. Og da fikk vi 4 sketsjer, så fikk vi 4 til, og så fikk vi 8 til, og så ballet det bare på seg da. Og til slutt så hadde vi jo TV-program med liksom 50-80 nyhetskanaler og norske grønnsaker. Og, ja. Og det var jo 2 sesonger i, da, 20, ja, i år 2019, var det vel. Det er veldig gøy å høre på det nå, for det høres jo ikke sant ut lenger. Nei, jeg vet. Sånn, å, kunne du bare sende inn og få litt betalt for sketsjer? Ja. Så fint konsept, egentlig. En lav terskel at man får prøve uten at det er liksom sånn,
du må gjennom fase 1 og fase 2 og fase 3 i NRK, og du vet aldri om det blir noe. Det tar mange år på en måte. Sånn at før i tiden var det kjempelang vei inn. Og så ble det kortere, men nå opplever litt at det kan være en lang vei inn. Hvis du har lyst til å lage en tv-serie da, i hvert fall, eller ja, tv-program. Og også kanskje sånn, hvis du ikke på en måte har fått bevist deg på noen annen kanal, ja, typ TikTok eller, altså ikke hvis du har en egen following, så er det, da er det på en måte virkelig flaks hvis ja, du blir satsa på. Ja, ja, ja. Og så må jeg også si at algoritmene, nå er jo mye, mye verre enn det var før i tiden. Jeg elsket å jobbe under de algoritmene som var før. Vi hadde flere videoer med over 1 million visninger. Ikke sant? Helt sinnssykt. Og så ble det liksom, til slutt følte 1 million ble det nye 100 000. Ja, 100 000 ble det nye 1 million. Altså sånn, man må nesten tenke sånn da. Å ja, absolutt. Og da ble det ikke så gøy lenger. Bare sånn, men vi klarte jo så. Nei, og så ble det sånn, det, ja, nei, det hele bransjen har jo endret seg på det der, og at det var en periode hvor bransjen fikk lov å bestemme hva folk skulle se. Ja. Mens nå bestemmer jo folk det selv. Ja, det er sant. Så det har liksom ikke noe kontroll som avsender. Nei. Om det går bra eller ikke. Du må på en måte bare akseptere hva, ja, hva som klikkes på, da. Ja, det er det. Men du har jo da jobbet i Satiriks, jobbet litt som stand-up-komiker. Ja. Vi begynte i stand-up Bergen, da. Ja. Ja. Og så er du jo opptatt av satire. Ja. Og politikk. Ja. Og du har jo laget programmet Latterlig politikk også. Ja. Som gikk på NRK under valget forrige valg. Tror du det blir en sesong 2? Du, det vet jeg faktisk ikke. Det ble jo ikke i kommunevalget, men det tror jeg bare var økonomi da. De har litt penger. Men jeg har ikke hørt noe enda. Det er jo neste år det stortingsvalget, ikke det? Ja, NRK skyndte seg litt. Ja, høre på noe. Ja. Ja. Ja, for det synes jeg jo var, ble gøy, og kan bli enda gøyere nå når vi har liksom fått litt erfaringer fra første sesong. Det var, fordi det programmet var da... Ni komikere som skal representere hver sitt parti. Det er ni parti. Mm. Så fikk de tildelt da en politiker, en kjent politiker fra det partiet som skulle lære dem opp. Mm. Og så var finalen da at de skulle forsvare det partiet i en direkte sendte debatt. Ja, gøy. Som var veldig gøy. Ja. Og det var sånn det at det var direkte sendt. Det var litt sånn praktiske grunner. For det er bare sånn, ok, men vi har jo studio der. Vi har jo valgstudio. Vi har all grafikken. Sant? Sånn at man hadde ikke tid til å liksom tenke at man skulle klippe i det, men det ga jo en egen nerve da. Ja, for det tenker jeg jo at det gjør det jo mye mer interessant også, egentlig. Ja. Fordi det er jo komikere, så de er jo vant til å stå på en scene, og de er vant til å snakke foran folk. Ja. Men det betyr jo ikke at de er vant til å levere argumenter uten å få latter. Eller sånn. Nei, sant. Plutselig er jo på en måte ikke... Og så skulle de også være morsomme, sant? Men det, ja, det er men selvfølgelig. Det humor funker, ja, sant? Men det er vanskelig balanse, men humor, ja, det funker jo veldig godt. Politikere som er morsomme, de gjør det bra, på en måte. Det er jo karisma, det. Men hvor kommer interessen for politisk satire og samfunnssatire da? Det vet jeg faktisk ikke, men det bare føles på en eller annen måte liksom sånn meningsfullt på en måte, eller at du liksom kan være med og, du kan mene noe gjennom humor da. At det er liksom effektfullt. Ja. Ja. Hva definerer du, hvis du skal få lov å definere satire? Ja. Ja. Jeg tror egentlig, jeg tenker sånn samfunnsstatikk, kritikk av samfunnet på en eller annen måte, eller noen fenomener i samfunnet, eller holdninger i samfunnet, eller sånn maktkritikk på en måte, at du ofte sparker oppover. Ja. Men i begynnelsen av meg og Sandra lag, det er liksom delvis satire da, det var jo mye tull også, men det var jo basert på nyhetsbildet da, det var veldig mye sånn FRP-dust på en måte, altså det var veldig... veldig tydelige poenger. Ja, de dustet. Ja, det var veldig sånn on the nose da. Ja. Ja. Men det har jo blitt veldig mye mindre satire. Nå skal det sies, nå har vi Desken Brenner, som er ganske gøy, og som på en måte blir satset på i NRK. Og som har ganske mange lyttere. Ja, som har mange lyttere. Og det synes jeg er kjempekult. Men det har vært en lang pause etter Satiriks ble lagt ned. For Satiriks var jo på en måte en stor greie. Det var ikke bare det TV-programmet vi lagde, men det var liksom en hel sånn verden da, der flere får lov til å prøve seg på å lage satire. Men så ble jo det bare... Pislet det på en måte ut, og da har jeg nytt på nytt da, men det er ikke alltid nytt på nytt har så mange unge seere som er nei, opptatt av da. Nei, og så er det jo, en gang i uka, selv om det er relativt ofte, så er det jo ikke like ofte som daglig da, som Satiriks jo nei, kunne levere på. Ja, vi kunne jo levere daglig på det. Sånn at, det er sånn at det forsvant liksom mange, men det kan jo hende at det handler om verdenssituasjonen, at man selv også har lyst til å se programmer som bare underholder. Det ser man jo på TV-bransjen, at det bare er konkurranse og reality. Og det kjenner jeg på selv, at jeg bare sånn elsker seg Kongen befaler, for eksempel. For det er jo ikke satire. Nei, altså, det er ikke noe farlig. Man får hvile hjernen litt, liksom. Ja, man får hvile hjernen, og jeg er veldig for på en måte klovning, ting som bare er gøy også. Og så er det jo en ulempe med satire, som jeg skjønte etter hvert,
en ting hvis ikke nok folk vil betale for det, så får man jo ikke laget det på en måte. Det tar så sinnssykt mye tid. Mm. Fordi man er nødt til å gjøre så mye research, så man må jo gå inn og forstå ting for å klare å tulle med det, for å vite hvor skal jeg sparke her. Ja. Og det må man ikke på samme måte med andre ting, eller konkurranse-reality på en måte, så man trenger. Vi hadde jo en kjempestor redaksjon i Satiriks. Vi hadde jo gravejournalister fra Aftenposten med oss på en måte. Ja. Folk som ville skupe, så de var dritgode og fikk masse hjelp der da. Mm. Og måtte gjøre mye research selv og måtte følge med på nyheter hele tiden, sant? Sånn at det er jo mer krevende. Ja. Ja, nei, det er veldig godt poeng, og det sier seg jo selv egentlig, men jeg ville jo også tenkt at når verden er så absurd som den har blitt, at man ønsker satiren mer velkommen også, at det er liksom flere, ja. Jeg vet ikke. Nei, det jeg ikke vet det heller, men at man liksom bare ikke orker, kanskje ikke folk orker forholde seg til det. Ja, at det faktisk har gått for langt, at ja. Man ser sånn, oi, nå går det ikke lenger, for i hvert fall opplevde jeg det i 2016 når Trump kom til makten. Ja. Så følte jeg at satiren døde, fordi du kunne ikke gjøre det. Du kunne ikke tulle med han. Nei, sånn. Nei, for han gjorde så syke ting, mm. at det var liksom ikke mulig å overgå han Nei. I humor da. Nei. For han var på en måte humor på egen hånd. Jeg vet, det ble kjempevanskelig, så han ødelagte satiren. Men vi lagde ikke humor på Trump i Satiriks. Vi tok faktisk mer sånn nasjonalt da, mm. men ikke internasjonalt. Men det er jo litt fordi at det er veldig mange andre som lager humor på Trump. Så vi ja, trenger ikke det allerede gjort, sant? Så vi tar mye norsk politikk da. Mm. Men det med Trump går ikke an å tulle med. Det er det samme som hvis jeg står på impro-scenen. Så det er sånn, hvis jeg skal ha, jeg trenger navn på en kjent person. Ja, Donald Trump, så bare... Nei, det gidder jeg ikke liksom. Nei, det får du ikke noe... Nei. Det blir liksom ikke en parodi, det blir bare en gjengivelse av... Han er så lei, og det var det beste med at han ikke er president og slipper å høre om nyheter om han da, ja. Det kan jo komme tilbake den, men... Ja, jeg frykter det ja. Men nå synes jeg jo, nå er det jo gått oi, det er så lenge siden 2016 allerede ja. 8 år. Ja, det ble sånn stresset på ja, stresset på alder 16 ja. Men nå opplever jeg jo at verden på en måte bare har akseptert både Trump og alle disse andre hvite, egocentriske mennene som styrer jorda til... Bare gitt opp. Ja, styrer menneskeheten til. Sitte og se på kongen befaler i stedet for å ja, lukke øynene. Men da føler jeg også at sånn, nå er det den nye normalen. Ja. Så nå kan vi begynne å bygge satiren igjen. For nå er vi sånn, ja, men det er ikke helt psyko Nei, hva sant? Disse driver med. Så Nei. Nå må vi på en måte bare begynne å tøyse med... Ja. Mens, ja. Ja, men jeg har lyst til at man skal satse mer på det også, fordi at det er veldig mye læring i det. Mm. Men en kompis som jeg har en sønn som, at jeg synes, da var han jo 11 år, og han, ja, han var sånn, jeg liker å se på nytt, for det føler jeg lærer masse. Ja, men det er enig. Og det er sånn, man blir jo oppdatert på nyheter, hvor vi tar seg de 22 minutterne det tar og ser det på en måte. Eller, ja. Ja, og så er det i hvert fall for min del som jeg synes det kan være veldig, veldig krevende å lese nyhetssaker. Ja. Jeg kan lese overskriftene. Og litt kjedelig. Ja, ja, men rett og slett fordi det er kjedelig da. Ja. At jeg blir litt sånn, åh, nå leser jeg de der små oppdateringene som er sånn, dette er saken. Ja. Og selv da blir jeg sånn, oi, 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 her var det mye. Her var det mye å sette seg inn i. Så for meg er jo det alt fra Nytt på Nytt til programmer som Aftenpodden da, ja. Som diskuterer nyhetsbildet, men på en litt sånn inviterende, gøyal måte, gjør jo at jeg holder meg oppdatert. Ja. Uten å måtte lese alle nettaviser og ja, aviser fra perm til perm da. Jeg tar inn mer når jeg hører på podcast også, enn den jeg leser, fordi jeg scroller sånn, og det bare, alt blir bare et sammensurium i hodet på en måte, så ja. Man er jo veldig forskjellig der, og jeg merker i hvert fall at for meg så funker det veldig bra. Ja. Men skal du skal lage podcast, skal du ikke det? Jo, jeg er i gang nå med, eller vi har ikke, vi skal, jeg tror kanskje at vi skal vente med å publisere til mai. Men det er en satirepodcast, faktisk. Eller det er tanken, da. Og ideen kom egentlig ut av at vi hadde lyst til å lage... Du vet, sånn, du vet den Aftenposten sin forklart? Ja. Eller NRK sin oppdatert som forklarer saker på ja, 20 minutter, eller hva de gjør. Mm. Så tenkte vi, hva med å gjøre den, men bare gjøre det litt mer satirisk, humoristisk? Og det er gøy! Så det var grunnideen, da. Men også litt... Altså, den er jo ganske objektiv, men det blir jo litt subjektivt når vi da... Det er meg og Hanna Kanon Klingberg, da. Ja. Som er komiker, som skal lage den. Så vi liksom utvikler den nå, da. Men det burde vi ta for oss et tema om gangen som engasjerer oss. Mm. Blir det litt sånn parodisk innlesing og sånn nå, eller? Vet du hva, det blir jo også på en måte alvor, skjønner du? Så vi var sånn, ok, vi må ha nok morsomt, for det er jo ordentlige ting og ordentlige ting vi snakker om, så vi vil jo også mene noe, men vi vil på en måte ikke være ekko, eller ikke være P2, men sånn P2 bare med underholdet, ja. Kanskje. Ja, oi. Ja.
Og så hadde vi har liksom lekt litt frem og tilbake med titel. Først var det sånn det skulle hete Sau, satire og aktualitetsutvalget. Men ingen skjønner jo hva Sau er, sant? Så det blir sånn... Nei. Så vi, det er working title, og så var vi sånn, hva hvis det bare heter bortforklart? Kjempegøy! Ja. Og så er det sånn at man skal skjønne hva bortforklart er da, men da kanskje vi prøver å liksom sette oss inn i saker som ofte har blitt bortforklart. Mm. Eller at man forklarer de, og samtidig bortforklarer de litt da. Man kan nesten unnskylde en del av sakene også. Ja, sant. Det er akkurat det. Så det var sånn working, den nye working title, ja. Så får vi se hva det blir til. Men det tenker jeg er egentlig en veldig bra titel, fordi den også spiller på forklart. Ja. Sånn at det er veldig tydelig ledd til forklart at du faktisk, for vi skal jo forklare. Mm. Vi skal jo sånn, nå, vi skal ha en episode som handler om seksårsreformen. Mm. Altså reformen 97, når barn begynte på skolen, når de var 6 år plutselig. Ja, en av de største tabbene i samfunnet. Ja, men det var sånn, jeg aldri skjønt, dette var sånn helt, jeg aldri skjønt hvorfor. Hva, jeg bare prøvde å forstå og lese sånn her. Ja, hvorfor den ble noe av? Ja, stortingsdebatten fra 93 da, for det ble vedtatt til 94, og så bare leste hele den, og bare skjønte ikke argumentene til Arbeiderpartiet, for det var jo de som på en måte ville ha dette her, og ja, da var det sånn at vi har lyst til å utjevne sosiale forskjeller, vi har lyst til å hjelpe småbarnsforeldre som er en livsklemme. Mm. Folk har dårlig råd, så bare sånn, men hva er det med at barn skal begynne på skolen når de er 6 år å gjøre? Mm. Noen av de er jo bare 5 år. Ja, ja, 5 år, jeg vet det. Sånn at jeg ble så irritert og så mye, må gjøre så mye research for å finne ut av det. Men ja. Så var sånn, fant vi til slutt ut av det med å lese sånne NOU fra 80-tallet. Jeg måtte tilbake til 80-tallet, og så var det sånn, nå vet du hvor de begynte. De begynte med at... det var begynte med, var det Gudmund Hernes, en politiker fra Arbeiderpartiet, som da ville ha mer ut av befolkningen sitt talent, ble det beskrevet da. Ja. Så det, egentlig så handler det bare om at kunnskapsvekst er økonomisk vekst. Mm. Men det sa de på en måte ikke, det var ikke det de sa i 93, de, men det er egentlig det som ligger til grunn. Vi vil på en måte konkurrere internasjonalt, vi vil tjene penger, vi vil se... Og så er teorien da at hvis du lærer å lese tidligere og begynner tidligere å bli kjørt inn i det der hamsterhjulet med skole og så jobb, så vil du få smartere elever da. Det var det de tenkte. Men det skjedde ikke. Det er lett å se tilbake på det. Ja. Og være sånn, ja, det var jo det dummeste. Ja, jeg vet. Sånn, men det føler jeg også litt sånn, og dette er synsing fra meg da, ja. Men det der, på den tiden nå, så var det jo mye mindre likestilling. Ja. Så det vi kan kalle feminine verdier da, som er mer læring gjennom lek, ikke så harde tall og fakta. En kunstfag, kreativ fag, ja. Det blir sett litt mer ned på, mens en mer sånn systematisk metode for å lære matte, lesing, en del sånne konkrete ting, blir sett høyere på, og man tenker at det betyr raskere læring, og så ser man i dag... At det gjør ikke det. Nei, for det er masse kunstfag, musikk og alle sånne ting, det er jo... Det stimulerer jo hjernen. Det er masse forskning som viser at man faktisk lærer ganske godt av kreative fag. Og at man til og med lærer gjennom lek. Det å prøve å feile uten at det er farlig, er en veldig god måte å lære på da. Ja, kjempegod måte å lære på. Så man lærer impro, jeg som spiller mye impro. Det er også at du lærer bare, du gjør feil i det du skal gjøre da. Ja, og det å lære at du lærer mest av feil. Ja. Ikke du bør ha alt feilfritt. Ja, som jo egentlig er det vi har fortalt med skolesystemet. Det er så sinnssykt, altså hele denne liksom konkurranseskolen som ofte jeg opplever at skolen har blitt, det er bare sånn at jeg hadde ikke orket det i livet mitt hvis jeg hver dag skulle på en måte bli vurdert hele tiden for alt jeg gjorde. Mm. Det er bare... Og det er viktigere hvordan du gjør det på den prøven enn om du har fått noe ut av det materialet du pugger eller leverer til den prøven, da. Ja. Det har jo vært bevis på at det var en i Oslo skole, områdesjef for Oslo skole, som prøvde å jukse på de nasjonale prøvene. Er det sant? At, ja, at han, etter leste jeg kunnskapsbløffen av Magnus Marsdal, så sendte han ut at, ok, disse ordene her, jeg husker ikke alle ordene, men det er viktig at barna lærer seg disse til neste prøve. Mm. Bridge, actor, og så var det sånn, det var så helt random masse ord, og så var det norske ord, det var sånn, varierer, prosentandel, kosseri, bare sånn, disse ordene, heng disse ordene på plansjer i en mandag. Ja. Bare fordi at han liksom sånn, det får de spørsmål om de, som er sånn, desperat på en måte jukser fordi at man vil komme godt ut, sant? Ja. Man vil konkurrere med de andre landene på disse, alle disse testene. Ja. Nei, jeg har mye å si om at barn begynner på skolen når de er 5-6 år, altså. Ja.
det ser du jo særlig på de små gutta som født ja. Sånn oktober, november, desember. Ja, det var jo en sånn... Nå er det vel, jeg snakket med en venninne som barneskolelærer. Hun sa at nå var det liksom ikke lov å gi ADHD-diagnose det første året der. Fordi det er sånn... Det er bare fordi de ikke er klar for skole, og så blir det bedre for en måte, ja. Men de ikke... Jo, men det er så mange... Desemberbarn, ja. Det var mange som var født liksom... Ja, siste halvdel av året da, som fikk diagnosen. Ja, og særlig gutta da. Fordi ja, særlig gutta. Selv om ja. Ikke mener jo at jenter å starte for tidlig, ja. Og starte når det 5-6 år. Ja. At, men særlig de unge gutta, ja. De sliter, og de kan komme fra liksom, å være så velfungerende barn i barnehage, og jeg så vet. Blir de tvunget til å sitte på nasjonale prøver. Nei, uffa meg. Nei, jeg håper det er lov å snu, jeg. Ja. At det bare er sånn, vi prøvde det. Ja, for det ble jo lovet i reformen til 7. Det var jo kompromis da, for at SV skulle godta liksom, det at de skulle starte tidlig. Er at man liksom skulle ta det beste fra barnehagen og det beste fra skolen. At det skulle være stor fokus på lek. Mm. Men så skjedde det noe, for det kom jo en PISA-undersøkelse i 2001 som var sånn krise. Det var sånn, vi nordmenn, eller norske elever, er middelmådige. Mm. Og da fikk Kristin Clemet, som var utdanningsminister, hun fikk panikk. Og så sa hun, ok, dette her, skole er blitt for mye barnehage, altså første klasse. Vi må flytte til leseundervisningen til første klasse. Da forsvant leken da. Å, fy fader. Det var det som skjedde. Det var på en måte, god tarm det fra. Det var bare en konklusjon, og bare hentet fra luften. Å, det må være derfor da. Vi ja. Leker for mye. Det er jo helt... Det er for gøy. Oi, oi, oi. Ja, men så det kom til en ny læreplan fra 2020, som, der man på en måte prøver å innføre lek mer igjen da. Mm. Utdanningsforbundet er veldig tydelig på det, sånn at det kan bli bedre da, bare sånn for å være litt optimistisk. Jo, men ja. Det er bra det, og det er jo, jeg er jo ref, det man lærer i impro, det man lærer gjennom lek og sånn, at ja. Det er lov å prøve å feile, ja. Men da må man jo også innrømme når man feiler. Jeg vet. Og være sånn, vet du hva, dette funket ikke så bra som vi hadde håpet på. Ja. La oss heller gå tilbake og prøve noe ja, annet igjen da. Ja, det er greit, ja. Ja, definitivt. Men du er jo improvisatør. Mm. Heller det enn stand-up? Ja. Hvorfor? Jeg drev jo med stand-up. Det var jo sånn... det gikk jo ganske bra ofte. Og så når jeg debuterte, så var det, gikk det jo liksom kjempebra. Mm-hmm. Jeg husker jeg sto med Martin Beier Olsen. For det var da han som hadde begynt å bli stor. Ja. Det er jo sikkert 2014, kanskje. Jeg tror det var da. Så det var jo veldig gøy. Men det var så tungt i gangen jeg for eksempel bombet da. Mm. Og så var det jo sånn, jeg hadde samme tekst en lenge en stund. Og den gikk kjempebra noen ganger, og andre ganger ikke. Fordi jeg leverte det annerledes, sant? Mm. Og ikke var trygg, eller jeg hørtes ut som jeg leste fra et manus til slutt, sant? Som er sånn klassisk. Ja, ja. Og jeg tok det så tungt. Apropå det der med impro-scenen som går dårlig, jeg tar ikke det så tungt. Jeg var sånn irritert noen ganger, men det går helt fint, ikke? Det er en del av det. Men det sleit det sånn med, og da begynte jeg å grue meg så mye, at til slutt den der, holdt opp å si, vektskålen der, den var bare sånn, ok, det er for mye angst. Og så var det en gang jeg faktisk tenkte, ok, men jeg skal prøve stand-up i Australia. Jeg skal bare, for jeg skulle på ferie der, da skal jeg bare utfordre meg selv. Ja. Oversatte det til engelsk, som på en måte funket, det var sånn universell tekst, liksom. Og var jo da så sinnssykt nervøs, og helt sånn forferdelig, visste ikke hvor jeg skulle stå inn i et sånn rart lokale, med en sånn vift i taket, så bråkte masse sånn. Og så var det mange komikere som skulle på som var sånn, det var jo sånn prøvescene, sant? Det var ikke så høyt nivå. Nei. Og de som stod på scenen, de kjeftet nesten på publikum. Fordi at, åja, det er til og med gratis for dere, og så ler dere ikke. Så var det sånn, uff da. Ja, det var sånn, og da gjorde jeg det bra etterpå, for jeg var veldig positiv. Og jeg hadde faktisk vitser, de andre hadde nesten ikke det på en måte. Jeg hadde jo faktisk tatt liksom 6 minutter som jeg hadde virkelig terpet på her hjemme også. Mm. Gikk det kjempebra. Men selv om det gikk kjempebra, var det sånn, men herregud, så jeg grutmøte dette her. Ja, det var ikke verdt det. Jeg ødela hele ferien. Jo, det var verdt det. Jo, men hvis man gjør det, så tror jeg at liksom, hvis jeg skulle gjort det mer igjen, så må jeg bare ha en helt annen innstilling til det. Ja. Jeg tenker jo at du kan jo ta med deg litt av den impro-innstillingen. Ja. Fordi jeg er jo egentlig helt enig i det du sier. Jeg drev jo med impro før jeg også. Elsket det. Mm. Rett og slett fordi målet var aldri å være den morsomste. Nei. Eller prøve å gjøre noe på riktig måte. Selvfølgelig er det jo masse teorier og altså, teknikker. Ja, det er jo impro. Regler. Ja. Masse. Og jo bedre du blir, jo flinkere blir du på en måte til å bruke de reglene og teknikkene. Mm. Men sånn, som et utgangspunkt, da, så er det jo mye mer en sånn nå skal vi teste masse her, dette har aldri vært gjort før, noe kommer dere til å synes er gøy, noe kommer dere ikke til å synes er gøy. Og sånn er det. Ja. Og så er man jo veldig opptatt av
når skuespillerne går av scenen, ja. Så har man jo ofte det som på fagspråket heter notes, hvor man faktisk går gjennom sånn, hva var det i den scenen som ikke fungerte så godt? Sånn at man er liksom hele veien opptatt av hva er det vi kan lære av der det gikk feil? Ja. Og nå sier jeg feil, men da i positiv forstand da. Ja, der det stoppet opp, eller der det liksom ja, ikke funket lenger. Og jeg opplever jo at hvis jeg klarer å ha med meg den måten å tenke på inn i stand-up, ja. Så blir det også mye morsommere å drive med stand-up, fordi da blir liksom hver gang en... Det blir bare en jobb, sånn, åja, men da må vi gjøre dette litt bedre, eller åja, ok, men da fant vi ut av det. Ja. Jeg tror jeg hadde klart og lett å håndtere det i dag, men nå er mer problemet det at hvis jeg skal gjøre det, så må jeg gå all in, og da må jeg sette av så masse kvelder, og det er sånn, nå har jeg et barn, og ja, sånn at det blir for, akkurat nå blir det sånn, det har ikke tid til. Nei, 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 og du driver jo fortsatt med Empro, som jeg kaller det. Empro? Ja, jeg driver med dronningimpro, ja. En gruppe som fire jenter, ja. Sånn at akkurat nå er det nok for meg da, men jeg hater også at jeg ikke driver med stand-up. For det er mye enklere, du er bare en person, og det er bare til å ta noen gigs her og der. Ja, du er jo god til å skrive vitser. Og det er jo det rom for å få gjøre det, liksom. Ja. Så nå ble det som hvis jeg hadde begynt nå, så hadde jeg ikke vært nykommer, men samtidig hadde jeg vært nykommer på en måte, sånn ny nykommer. Så. Og det er en skummel følelse. Det er en veldig skummel, du føler fallhøyden er større, men ja. Det er jo mange som har begynt med stand-up, sånn Bård Tufte Johansen og Tore Sagen i veldig voksen alder, og måtte på en måte lære seg det, og bare... Bård Tufte sto på masse små scener i hele landet for å liksom bli god. Ja, det er egentlig litt rart å tenke på. Jeg tenker ikke på han som en som startet sent. Nei, det var som mann 44 var jo debutshowet hans på en måte. Så. Ja, ikke sant? Kvinne 44, da er det. Da er det din tur. Ja. Men jeg liker bedre, jeg tror jeg liker ensemble ting, og så liker jeg veldig godt å spille roller, om det er tv-serier eller sånn. Og reklame kan være gøy å gjøre hvis det er en gøy reklame eller sånne ting. Det er jo sånn som jeg bare... blir dødsglad hver gang jeg får muligheten til det da. Ja, jeg også liker jo det å bare være på scenen. Ja. For vi har snakket om det før, den der kall det liksom skammen i at ja, men det er så farlig om man har skrevet noe bra da, jeg var kose meg her oppe. Ja. I hvert fall hadde jeg mye av det da jeg startet som komiker, fordi jeg følte litt, det er sikkert litt den stand-up-biten også da, at grunnen til at man hadde lyst til å drive med humor og komedie var fordi man hadde så mye å melde. Ja. Altså viktige poenger. Men at det der selve den å stå på scenen, det var liksom det ubehagelige man måtte komme seg gjennom. Ja, da. Sant. Ja. Mens jeg har jo bare veldig, veldig kost meg med å få folk til å le. Ja, det er det. Men det tror ikke alle klarer da. Altså, sånn, det var det jeg ikke klarte i starten. Jeg klarte ikke det. Jeg var sånn, ja, ja. Ok, men etter i kveld er jeg ferdig, skjønner du? Altså sånn at jeg klarte ikke å glede meg da. Men du gledet deg da du var Annie? Nei, det var jo nei. Ikke da heller, men det var jo første gang. Ja. Det var jo vanskelig. Det var en kjempekrevende på en måte rolle da. Men når jeg liksom jo år etter når jeg skulle spille Grease, så spilte jeg sånn Pink Lady på en måte. Da gledet jeg meg bare. Ja. Jeg spilte Slangen, Ka, Jungelboken. Elsket det med en rar slangkostyme på en måte. Tulle morsom rolle, sant? Sånn at ja, så jeg begynte å begynte på en måte det positive å bli bedre da. Ja. Men med Annie ble jo kjempetynn og var litt sånn ja, for jeg drev og spilte fotball i tillegg, så det var et veldig hektisk liv. Ja, du så ut som et hjemløst barn. Ja, det gjorde jeg. Mamma sa at det så ut som en dokost, for jeg hadde den på ryggen på hodet, og var som bare en strek, og litt sånn sent utviklet, så jeg hadde jo ingen pupper eller noe heller, så jeg så ut som et barn. Dokosten enn jeg. Ja. Det er gøy. Men jeg er mye flink, at jeg gruer meg ikke så mye til impro lenger, det gjorde jeg før også, sånn at ting har blitt mye bedre, så det er mye mer lysbetont. Ja, men kanskje du bare er, at du liker å være underdog da. Ja, kanskje det. Fordi når du gjør stand-up så står man jo helt alene og leverer materiale. Da er det jo på en måte deg vinner eller forsvinner. Hovedrollen er jo også liksom den flest folk legger merke til. Ja. Mens kan du være en artig bikarakter, ja, eller kan du være i et ensemble, så får du lov til å skinne, men ikke på en måte helt forrest, liksom. Ja, kanskje det er det. Nei, da, hvis noen tilbyr meg en hovedrolle i en tv-serie, så sier jeg ja til det, altså. Ja, du gjør det. Ja, jeg gjør det. Ja. Men du kommer til å grue deg. Det er annerledes. Ikke på samme måte, tror jeg, faktisk. Det er annerledes, for da jobber man... man jobber et team da også, da. Sånn er det. Ja, jeg er veldig glad i film og tv. Ja. Og det er jo mye fordi den... Eller sånn... Du får lov å gjøre det flere ganger. Man
man ja. Prøver å finne et eller annet. Ja, ja, ja. Det er en helt annen metodikk. Det er ikke den der stemmer du en gang på stand-up-scenen, så det var sånn over og ut på en måte. Men mindre du klarer å... Det er jo sånn da, flakker litt med blikket, ser litt rar ut, så bare mister du publikum ja, ja, ja. En gang. Sånn at det er jo nådeløst. Å ja, fy søren. Men du gjør det masse nå da. Jeg bare er imponert over at man bare... Står. Jo takk, det er jo, men jeg klarer jo å se på det litt sånn som du ser på impro da. Ja, jeg klarer å tenke at en gang er ikke vinn eller forsvinn. En gang er bare en test. Ja, det er det. Men også hvis du setter på en måte din egen identitet i hva du presterer, og det gjorde jeg veldig mye før. Mm. Og da blir det sånn, du har deg ikke noe bra hvis det er dårlig, som jeg bare mindre verdt. Men det tenker jeg ikke noe. Jeg kan spille, også spille dårlig impro, så kan jeg, for jeg vil jo spille god impro. Ja, ja. Men så er jeg sånn, ja, men jeg er jo kul uansett, og det har jo ikke så mye å si i det store og det hele. Mm. Men før var det bare sånn, men da er det ingen som liker meg heller da. Altså det der ja, å være backstage, og du har gjort det dårlig. Og folk ikke ser på deg etterpå, også sant? Mm. I motsetning til hvis jeg har gjort bra, da er du liksom så kul. Og... Ja. Det er mye av følelsen legger jeg på meg selv, de andre bryr seg sikkert egentlig ikke. De bryr seg bare om seg selv egentlig, men den følelsen synes jeg er veldig ekkel. Mm. At man da føler, definerer seg selv utenfor hvordan man har prestert. Og... Mm. Og det er jo tydeligere ja. Når man står alene på scenen ja. Og går alene backstage, og ja. De andre kan ha gjort det bra, eller... Ja. Da er det jo beste, er jo når det er en dårlig kveld generelt. Ja, når alle sliter. Den første du går på, så er det sånn, oi, du sleit, stakkars, uff. Og så går du på selv, og så er det sånn, oi, det var veldig tøft det her. Ja, og så ser du selv, når selv headlineren på slutten av kvelden jobber for harde ja. Livet. Da er det greit. Da blir det veldig fellesskap, ja, ja. Også i stand-up da. Men tenk mer når det går dårlig, så er det sånn, oi, ja, men da, hvordan kan vi gjøre det bedre da? At det blir mer som bare et problem man må løse, på et vis. Så, ja. Ja, det er jo veldig ofte en eller annen grunn til at man enten mister publikum, som det heter, eller, ja. Eller ikke får det til. Ja. Kanskje man ikke lytter godt ja. Nok, både til hverandre, men også til publikum. Ja, det er dødsviktig. Du bare reser gjennom manus på en måte, uten å liksom... Vil helst bare av. Jeg vil helst bare av. Ja, det tror jeg noen har gjort. Det var sånn... Du snakket veldig fort. Jeg ville bare bli ferdig, for du hører ikke at du snakker så fort. Sånn. Nei, nei, nei. Det er ikke du som ofte snakker sakte hvis du blir stresset, at du er bevisst jo. Bare, ok, jeg har god tid. Ja, men det er rett og slett for det, fordi jeg merker at hvis folk blir stresset, meg inkludert, og begynner å prate fort, så merker publikum det veldig fort. Og ja. At de får liksom ikke tid. Og går da, det nesten sakta for publikum, tror jeg da. Altså, ja, og da begynner publikum å føle på at, et ansvar da. Ja. Og det er jo mitt mål, det har alltid vært mitt mål på scenen, som jeg tror er grunnen til at jeg også har likt stand-up så godt. Fordi mitt mål har alltid vært at jeg er ansvarlig for meg selv der oppe. Ja. Som betyr at selv når jeg gjør det dårlig, så er ikke målet mitt, ok, da må jeg bare få alle til å le. Målet mitt er, dere skal i hvert fall ikke føle at dette har noe med dere å gjøre. Nei, eller gjøre de trygge likevel. Ja. Sånn at da klarer jeg liksom på et vis å bare stå i det. Ja, eller du sier sånn, du, jeg koser meg uansett, selv om ikke det var så gøy. Ja. Men jeg koser meg, altså. Ja, ja, ja. Har jeg hørt deg si da. Ja. Ja, men det er litt ja. Sånn, fordi det er den der, dette, altså det går ikke alltid bra på stand-up-scenen, men det trenger ikke dere å bekymre dere for det kommer noe morsomme etterpå. Men hvis man ser ut som at jeg tror selv at jeg ikke har vært noen ting, hvis det indre kommer ut, så er det helt katastrofalt. Og det er jo grunnen til at mange ikke ser på stand-up, er jo fordi man... Hvis man får veldig medfølelse for de som ikke gjør det så bra, ja. Så klarer man det ikke. Mange går ikke på stand-up på grunn av det. Nei, for det er jo det vondeste som finnes. Det er kjempevondt. Å se folk liksom famle med øynene der oppe og lete etter hva de skal gjøre. Bare se som de blir dratt ned en elv og bare prøver å holde seg fast i en tynn kvist. Ja, forferdelig. Ja, nei, det er ikke noe særlig. Men du er jo, som sagt, både foran og bak kamera. Ja. Hva liker du best, eller er det en kombo? Eller jeg liker kombinasjonen, for det er mye av det jeg har gjort foran kamera, alltid satirisk, sånn som ofte så har jeg skrevet det selv også. Mm. Da får man jo også kontroll på innholdet. Men jeg tror det er liksom sånn som det er for meg nå, så det er lettere å tjene penger bak, på en måte, sant? Sånn at det er jo det jeg gjør, også tjene litt penger på impro, liksom. Det er ikke mye. Og på andre små ting da, eller ja. Små frilansoppdrag på en måte, men ja, av og til en reklamefilm i Nyhjone, det er jo aktør som man tjener penger på, men nå når livet er litt annerledes med barn og lån og sånn, ja. Så ja. Men jeg har, vi har snakket med det før, at jeg har lyst til å gjøre mer aktørting, for jeg har ikke lyst til å bare glemme å gjøre det, for da blir jo igjen nervøs for det, sant? Jeg må jo holde meg varm, sånn at jeg...
må diskutere litt sånn planer med deg, Mette, og hva ja. Vi skal gjøre for å finne jo... balansen mellom det, for vi skal gjøre begge deler, sånn ja. Som du også gjør. For vi er jo i midten av 30-årene begge to. Ja. Vi har barn og familieliv og dyre lån og alt som følger ja, med det å bli voksen, lik, ja. Liksom. Og det er jo en mye større bekymring nå enn da jeg var 25, da. Ja, det er det. Det der er liksom, hva er nok penger? Ja. Og det å jobbe mye, og særlig med barn nå, så er man jo, i hvert fall jeg, mye mer sliten. Ja, mye mer. Sånn det der å jobbe både dagtid og kveld er jo ikke helt aktuelt lenger, da. Nei. Det går i noen få perioder. Det går i noen få perioder, det er akkurat det. Og frilansing lander jo ofte det du får, det lander på samme uke, samme dager. Sånn at det er kjempevanskelig å balansere. Mhm. Og det går bra når det går bra, og så er det lange perioder hvor det er sånn, man vet ikke om man har råd til å betale Nei. Neste regning, liksom. Nei, sant. Og da er det sånn, men utad så ser man ut som middelaldrende kvinner med livet på stell. Ja, sant. Og så står du bare sånn, dette var siste lønning fra firma på en stund. Ja, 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 jeg vet, det er veldig skummel, men også det der liksom... Apropos det man er da, det er jo litt tøffere marked nå, sant? Og så den perioden du står uten jobb da, der du på en måte søker, så er det sånn, men jeg er ikke tekstforfatter nå, for jeg har ikke jobb nå, eller jeg er ikke komiker nå, for jeg har ikke jobb akkurat nå. Og så blir man sånn, når man er i et prosjekt, så bare, ja, og du har laget latterlig politikk, eller sånn, skjønner du hva jeg mener, at hvis man, og det er sånn, nei, men jeg er jo nøyaktig den samme, selv om det er en måned eller to, der det ting har litt mindre jobb, på en måte, sant? Sånn at det å jobbe masse med til sånn. Ja, og så, men man, så synes jeg det kan være vanskelig det der å balansere foran og bak kamera, fordi jeg opplever at alle liker en tydelig person, da. Ja. Sant? Hvis du er ren aktør, da. Mm. Du vil bare være på scenen, eller konferansiere, eller jobbe og skrive dine egne ting, men ikke så mye annet. Nei. Jobbe som skuespiller. Hvis du lager huskestue, som du vil. Nei. Da er det sånn, ok, men da vet vi jo ikke, hun komikeren der, hun kan jo være med på dette. Ja. Mens hvis du også er manusforfatter, eller hvis du er ren manusforfatter eller tekstforfatter. Ja, blir du ikke spurt om det andre. Nei, ikke sant? Da er det jo rent sånn, ja, men de er kjempegode til å skrive. Hun kan jo komme og bli med på dette. Ja. Mens hvis du er den kombon, så kan det også skje litt at du blir litt glemt i begge leire, da. Det er det. Fordi man tenker sånn, åja, Mette, ja, men hun er jo mest av alt komiker. Ja. Så hun vil jo kanskje ikke være med på å skrive. Eller... Ja. Omvendt, at sånn, ja, men Mette, hun er jo, er ikke hun mer sånn manusforfatter-type da? Ja, det er det. Ja. Ja, så det, jeg må minne folk på det, du, jeg kan også, altså, på Sifu, du sier sånn, du, hvis dere trenger noe til å spille litt, så er jeg her, altså, på huset, hvis ja. Det... ja, Sifu, det er en produksjonsselskap. Ja, det er produksjonsselskapet jeg jobbet i. Ja, som lager huskestue. Ja, som lager huskestue, ja. Ja, det er gøy. Som har laget Nissene på loven, det er jo... Ja, de har laget masse bra. De har jo hele Kongsvik og ja, alt av... Ja, Kompani Lauritsen og... Kevin Vågenes sine ting og... Alt, ja. Det er en kjempefin arbeidsplass. Ja, helt nydelig. Jeg har jo jobbet i Sifu det også. Veldig, veldig koselig sted å jobbe. Veldig, veldig flinke folk. Ja. Mm. Og det tenker jeg også, apropos når du spør hva jeg liker best, så det er sånn, der jeg trives best. Faktisk ja. Er det som kanskje enda mer presist svar, sånn som ting er nå, må like folkene jeg jobber med, på en måte. Mm. Og at det må være, for hvis... Noen prosjekter har veldig høye stakes, på en måte, for meg, eller sånn, så kan det også være mye mer stressende ja. Å gjøre det, på en måte, hvis det betyr for masse. Ja. Jeg gjør alltid mitt beste, gjør det beste for at huskestue skal bli så underholdet som mulig, på en måte, men det er ikke, liksom ikke noe sånn personlig stakes. Nei, jeg skjønner hva du mener. Men at ja. Det er sånn, jobber for noen andre. Ja. Det er ikke du som skal stå for det til slutt. Ja, og hvis jeg skulle være uenig nå, så er det sånn, men det gjør ingenting. For ja, men da gjør vi det sånn da, som du tenker. Eller sånn, det har ikke at jeg har vært så mye uenig, men det er mye lettere da enn hvis det er sånn din baby på en måte. Ja, sånn, ja, ja. Ditt eget ja. Prosjekt. Jeg driver jo og skriver soppbok, og det er jo på en måte en baby. Det er en baby, det skjønner jeg. Ja, og det, da er det plutselig, da betyr alle de små tingene mye mer. Ja. For da er det sånn, ja, men dette er ikke riktig vibe på Nei, denne boka. Sant? Altså, det blir mye mer sånn... Ja, så vet du på en måte bedre selv litt sånn... Ja, eller jeg merker i hvert fall veldig godt når det er noe jeg synes er feil. Ja. Når det er sånn, ja, men det er ikke sånn den skal være. Eller hvis du får noen notes eller tilbakemeldinger som er sånn... Utgangspunktet er helt uenig, og så må du puste med magen, og så må man tenke sånn. Ja, heldigvis. Kanskje hun har et poeng, eller han har et poeng. Ja, ja heldigvis så har jeg for så vidt frem til nå nesten bare... Jeg synes at alle tilbakemeldingene og sånn har vært riktige da. Ja. Du jobber jo med bra folk sånn at. Ja, det men det er fortsatt snodig det der at det på en måte, når denne finnes på ekte,
så kommer jeg til å bry meg veldig mye om det går bra eller dårlig. Ja, det er det. Mens på en jobb hvor jeg leide inn som tekstforfatter eller manusforfatter eller noen som bare skal på en måte bidra til prosjektet, så kan jeg, vil jeg jo at det skal bli bra. Men du tenker ikke til din skyld hvis ikke det blir bra heller. Nei, sant? Sånn, jeg blir ikke knust. Nei, nettopp. Og det er mye, sånn sett er det deilig å ha sånne jobber da. Ja. Og så liker jeg også å ha jobbet med kollegaer, at det er veldig viktig for meg. Jeg liker å jobbe redaksjonelt, liker å jobbe i team. Mm. Enig. Liksom få det beste ut av alle teammedlemmene på en måte. Ja. Ja. Nei, jeg er helt enig. Og det er veldig, det er en rar bransje vi driver og er i. Veldig. Fordi den er jo veldig basert på frilanskontrakter, og ja, man bygger jo, i hvert fall gjør jeg det, bygger veldig fort et team, og en ja, teamfølelse. Mm. Og da er det så rart, særlig de prosjektene som er sånn 3 måneder da. Jeg vet. Hvor du skal... Ha det! Ja, du skal bare plutselig bare sånn, ha det da! Vi som har jobbet sammen så aktivt i 3 måneder, spist lunsj sammen hver dag, ja, bygd en eller annen form for kultur, mm, oss imellom, og så er det bare takk og farvel, før man skal videre. Det, ja, det er litt tungt. Det kan være litt sånn tøft og rart. Mm. Men så tror jeg også at jeg liker, og jeg passer ikke til å være på samme sted hele tiden. Nei, jeg er enig. Og sånn pappa kan være sånn, ja, men du kjører fast et sted da, så bare, åh, men er det jo... Jeg får litt panikk, ja. Jeg kan tenke at det er litt kjedelig også, eller... Ja, ja, det er jo det, noe, i hvert fall synes jeg det er gøy, det der å bli kjent og... Ja. Og knekke den sosiale mm, koden som det er da. Ja. Men det er jo tungt i tillegg. Det er det, absolutt. Det er liksom begge deler. Jeg har faktisk fått en ny jobb nå da, har du påske. Det? Ja, den er egentlig hemmelig, så jeg kan ikke si det. Men det er bare det er bak da. Men ja, det er liksom et humorprogram. Det er gøy. Det gleder jeg meg veldig til da. Men det er jo alltid sånn, åh, det er jo kjempeskummelt også. Men, mm, men sant, da får jeg noe nytt. Jeg får noen nye utfordringer sånn. Ja, for det er jo kjempegøy med den måten å jobbe på. Er ja, jo det at du lærer mer for hver gang da. Ja, og det tror jeg også man prøver å tenke. For det er ofte som du begynner en ny jobb. Man tenker at ok, nå må jeg bevise at jeg er flink, eller at jeg får til noe her. Mm. Og så må jeg også lære meg å tenke, men nå, jeg kommer her også for å lære. Jeg også må huske på det, at ikke man alltid skal, nei, jeg kommer bare for å bevise at jeg kan noe. Så man skal jo lære i alt man gjør. Bare, ja. Men nå kommer jeg for å lære de andre også, at vi sammen skal få til noe. Jeg så tror det er en litt sunnere holdning til det da. Ja, det tror jeg. Og jeg tror man holder lenger. Ja, man holder sånn, lenger med å være sånn. Ellers blir det sånn, skal du prøve å late som du er bedre enn du er? Ja, for det er jo en fallhøyde der. Det er en veldig stor fallhøyde. Og en frykt for å bli oppdaget konstant, liksom. Ja. Men har du, har du noen drømmer for fremtiden? Eller mål for den saks skyld? Åh, jeg synes det er så vanskelig, fordi et livssituasjon er blitt så annerledes. Nå jeg har et barn, og så har jeg et barn på vei, som ja, kommer 14. juli. Mm. Sånn at, jeg vet ikke, hvis jeg har sånn drøm, hvis du skal snakke om, ikke at man drømmer om et samfunn som fungerer bedre, liksom, men bare sånn for meg selv, så har du ja, noen i det. Åh, jeg har lyst til å være litt mer aktør. Jeg har lyst til å spille mer ting, på en måte spille roller. Mm. Det er en sånn, men det er ikke noe å tenke at jeg alltid kommer til å klare, på en måte. For å være helt ærlig, for jeg blir litt mer sånn... Det er en drøm heller enn et mål, på en ja, måte. Ja, det er mer en drøm. For jeg gjorde jo litt det før, det synes jeg er så utrolig gøy. Ja, men ellers er det jo egentlig... Ja, det er så vanskelig med sånne store drømmer. Men jeg har tenkt litt på det med drivkraften til hvorfor jeg liker å jobbe med underholdning. Mm. Og lek, det er jo lek det, apropos vi snakker om seksårsreformen, og viktigheten av å leke, er at de periodene i livet jeg ikke har drevet med, enten revy, det som jeg også drev med liksom, på når jeg studerte og sånn, eller teater eller noe sånn, så har jeg bare vært, jeg vil ikke si deprimert, men jeg vil si ganske nedstemt, mm, i alle periodene jeg ikke har gjort det. Så jeg er nødt til å ha gøye, kreative prosjekter, det får utfolde meg litt. Grann. Ja. Hvis ikke, så faller jeg i humør og mister litt meg selv. Mm. Sånn at jeg nesten bare får unngå å bli deprimert, at jeg må gjøre det. Ja. At det er sånn, herregud, det er derfor jeg gjør det. Liksom. Det er sånn, ja. Jo, men det er egentlig ganske forståelig. Jeg tror faktisk at jeg har det litt sånn jeg også. Mm. At, for det er hvertfall sånn, noe av det jeg synes er vanskeligst med denne bransjen, er at for å få de gøyeste jobbene, sånn jeg ser det, så må man være ganske kjent. Ja, men jeg har ikke så veldig lyst til å være kjent. Nei, ikke heller. Ikke noe behov for det. Så det er liksom den ambivalensen i det der å pushe ja, seg selv fram, gjøre seg selv relevant, for å få lov til å gjøre de tingene jeg har lyst til, ja, samtidig som jeg helst egentlig ikke vil det. Jeg vil helst være litt sånn i bakgrunn. Men du vil ha jobbtilbudene som kjendiser for, liksom. Ja, ja.
Ja, det skjønner jeg, men jeg tror det jo forskjellige strategier der. Det jo sånn, tenke på en måte, heller jobbe litt jevnt og trutt, det faktisk bare blir bedre. Så blir du sånn, i stedet for den der en influencer som plutselig får mye scenetid, så plutselig vil bli brukt i alle reality. Det trenger ikke vare så lenge, det kan plutselig forsvinne, men hvis du gradvis bare gjør ting, blir litt og litt bedre, tror, ja, det varer lenger da. Og litt sånn, så det du gjør nå føler jeg også, at du sånn, ok, du har denne podcasten her, vi intervjuer en person hver uke. Du blir jo kjempegod på det til slutt, selv om det ikke er sånn at du blir ikke rik av dette. Nei. Men du møter masse kule folk, og du blir god på intervju. Du har det liksom på CV. Altså sånn, hvis man, og du skriver soppbok, som bare sånn helt utrolig at liksom, du, og så det å gi ut bok er jo veldig noen lite nåløye. Ja, jeg skjønner ikke at det er sant. Nei, jeg sant. Merker det når folk snakker om det, og jeg snakker om det selv, så er jeg sånn, ja, den boka kommer. Ja. Men jeg har ikke tatt det innover meg at jeg faktisk skal gi ut en bok på ekte, liksom. Nei, sant. Sånn at kanskje det er bare, som jeg tenker meg, jeg vil bare bli litt bedre i alt jeg gjør, og kose meg på veien, så sånn, ok, så får vi se. Ja. Så takler du en liten kjendisstatus hvis den kommer med til. Ja, ja, ja. Bare ikke den kommer for brått. Nei. Sånn. Ja, for det tenkte vi meg selv, for jeg var jo på TV en stund, sant? Det var jo det fra 2016 til 2019, ganske mye, så tenkte jeg, ja, nå er det jo folk tuller med, og nå er du jo sånn B-kjendis, og sånn, og ikke tenker at det er da, men det var jo det for en nisje da. Ja, du har jo vunnet komipris, og du har vært i Senkveldsofaen. Jeg har vært i Senkveldsofaen, ja. Ja, med Thomas og Harald, det originale Senkveld, ja da. Jeg har ikke vunnet kompris, men kompris nominert. Ja, ok, ja. Jo, men det er sammen med Jørnes Josef, som heller ikke vant. Nei, nei, ikke sant? Som bare sier shit. Nei, men det, jeg synes det er nesten som å ha vunnet det å være nominert da. Ja, absolutt. Det var jo veldig... Ja. Det synes jeg er veldig stas, men samtidig ikke sånn priser. Det gjør på en måte egentlig ikke... Altså, du tenker man skal bli superglad for det, men så trenger man ikke nødvendigvis å bli det likevel. Da, nei, sånn, nei. Selv om det er veldig bra å ha på CV-en litt av og til hvis jeg har litt dårlig selv. Ja, men da kan jeg få skrive det da. Ja, Latte Politikk for eksempel. Ja. Gullrute nominert. Ja, det er sant. Det vant vi jo. Det vant vi. Ja. Ja. Sant? Og det er jo kjempekult å kunne si. Årets nyskapning var det. Ja. Ja. Ja, det er kjempekult, og det er fint at man... Ja. Selv om ikke du nødvendigvis liksom, i seg selv er... På en måte, det er ikke det lykkeligste øyeblikket i ditt liv nødvendigvis å vinne den prisen, men det er jo en utrolig tydelig altså hedersbetegnelse på et arbeid du har gjort da. Ja, sant, men jeg husker jo det, man offrer mye for det, for det var jo nervøs liksom, for at det ikke skulle bli bra og var høygravid, jeg jobbet jo med det helt til jeg liksom, fødte omtrent, sant. Så, det var faktisk det du er mest stolt av det året. Ja, sant, latterlig politikk, ja. Men nei, sånn at du har jo på en måte kjent litt på den kjendisstatusen. Ja. Men, da synes jeg det var gøy, men du var yngre, det var helt annerledes. Da var det sånn, da tenkte du, da betydde liksom, det TV-programmet betydde alt for meg. Ja. Absolutt alt. Altså, men ikke når det feilet, så hadde jeg ikke noe annet. Nå har jeg jo barn, og jeg har et annet, altså sant, jobb betyr aldri alt. Nei. Men når det betydde alt, og så det var sånn noen uker, TV-program, finne noen sketcher, gjøre noen skjult kamera, funker dødsbra, man får så mye cred, og det er bare sånn, yes, endelig. Ja. Noen uker, nei, jeg klarte ikke å lage den gode sketchen, det falt helt ned i kjelleren. Og det ble alt for, kanskje ha det sånn, det ble sykt stress da. Men det er sant det, jeg også tror jeg hadde mer av det før. Når Humor Njø startet, og jeg var med på det, og Humor Njø på TV, og det var liksom... Trodde du en periode at det kanskje skulle slå gjennom deg? Ja, sant. Ja. Spilte jo unge lovene. Ja, du spilte jo unge lovene, ja, sant. Ja. Og så, se på oss nå, her sitter vi. Ja. Prøver å jobbe strategisk med hvordan vi skal klare å være både foran og bak kamera. Ikke så viktig med sånn suksess og sånn egentlig, bare ha det bra. Jo, men apropos suksess. Ja, vi har jo laget show som heter Suksess, som handler om å... Ja, det var en satirisk revy. Det var en satirisk revy. Om hva suksess er. Ja, og særlig som freelancer da. Ja. Apropos, hva tenker du? Hva er det? Hva er suksess? Før så visste jeg, du vet, man ikke vet hva det er. For den er jo midlertidig på en måte. Og hva er suksess? Høye seertall liksom, eller liksom. Eller er suksess å ha det fint på reisen, på en måte. Ja. Så jeg liker jo egentlig ikke ordet suksess. Så det, nei, jeg er enig. Selv. Det er i hvert fall et ord som legger opp til at du kommer til å føle på veldig mye sorg. Ja, at fallhøyden er stor på. Ja. Du er stor suksess. Nei, det liker jeg ikke. Det,
Nei, jeg helt enig. For meg så jeg tror vi snakket om mye det der sånn, hva legger man i det, og hvis man på en måte ikke skal bry seg så mye om ordet i seg selv da, så det suksess for meg er jo det der å få lov til å drive med greiene sine, ja, jeg vet, og tjene penger på det. Ja. At jeg tjener nok penger. Men jeg tjener nok, jeg trenger ikke masse, men jeg må ha liksom... Ja. Jeg vil ha nok til at jeg ikke angster for neste... Jeg må ha 500 000 i året, men... Men nå er jo liksom 600-700 000 blir det neste 500 000 på grunn av inflasjon og sånn. Så nå har ikke det lenger, nå er det 500 000 litt lite. Men nei, ikke sånn kjempekresen. Jeg må ikke ha 800 000 inn. Jeg må ikke ha nærmere en million. Det er sånn... Nei, ja. Nei, og det er veldig gøy det der, fordi jeg føler sånn, nå leste jeg en sak nå nettopp om sånn, nå begynner folk, i 2024 så kommer folk til å tjene mer igjen. Ja. Så bra, fordi styringsrenta øker og bladdebla. Ja, ja, ja. Men som freelancer, gjør man ikke det. Nei, du kommer til å fakturere nøyaktig det samme for en klubbkveld. Ja, selv om alt annet blir dyrere. Akkurat de jobbene der, det blir jo bare lommerusk. Før så var det sånn, hvis du fikk en ekstra tusenlapp her og der, så var det sånn, ok, kult. Men nå er det så lite når du skal skatte av det, at det blir sånn... Ja. Ja, jeg kan kjøpe en kaffe da, ekstra ute liksom. Ja, og hvis du har en sen kveld da, hvor du jobber, så show starter 9, ja. Og så, jeg bor utenfor byen nå, så jeg må jo ofte ta en taxi, så ja, nesten bruker minus. Jeg vet, så du tjener ikke penger, for det mer, ja, nei, gud. Nei, det mye, ja. Det mye jobb og lite penger, sånn sett. Ja. Men da det jo veldig gøy når man får de prosjektene som er litt sånn, ja. Cash out penger da, da. Ja. Som... Og suksess er sånn å ha det bra på jobb over tid, på en måte. Det er en sånn også, jeg, liksom. Ja, jeg vil ha nok til å ikke være bekymret for fremtiden. Mm. Og da mener jeg ikke så langt frem i tid, men litt sånn, hvis jeg kunne på en måte vært sikker et halvt år, da. Ja. Visst at, ok, jeg har en del inntekt. Ja. Og så har vi samboer også, så vi er jo ikke alene, begge, både meg og deg, sant? Sånn ja. Ja. Nei, det er veldig godt poeng. Men, ok, da. Ja, det er nesten derfor det går. Helt ærlig. Hvis han hadde tjent så mye at jeg ikke hadde måttet bekymre meg for penger, hadde jeg ikke hatt noe mot i det hele tatt. Jeg tror han hadde trivd det som trophy wife. Ja, sant. Vi er sånn, jeg trenger ikke så mye penger liksom, til å klare oss en kaffe i nye og en tur til Gran Canaria, kanskje. Ja, ja, ja. Sånn som begge har vært nå, da. Hvis han kjøper en liten fin kjole til meg, så kan han ha meg når vi spiser på restaurant. Ja. Og så er jeg sånn, helt sånn absurde dyredrømmer også. Som er sånn, jeg ønsker meg tennis bracelet. Ja. Som er sånn, diamant, sånn det er masse diamanter rundt hele. Det er sånn, sikkert koster sånn 100 000. Det vil jeg spørre. Også ha. Ja, sant. Men det er bare en liten tennis-bracelet der. Det er alt jeg ber om for å være lykkelig. Så vi må ha penger, men ikke kjempelite, men litt, ja, pluss. Ja, nok til å føle at det går bra, men penger er aldri motivasjonen min for å gjøre noe. Nei. Så hvis jeg kunne valgt mellom å være veldig rik, men måtte jobbe med noe jeg synes var grusomt. Ja. Du har jo gjort det før, eller? Du har jo hatt... Ja, jeg har jobbet... Eller ikke liksom grusomt. Jeg synes ikke det var grusomt, men... Men jeg kjente jo deg den perioden du på en måte, før du valgte, klarte å liksom satse helt da. Mm. At du på en måte satset sånn delvis bare. Da hadde du det supertøft. Ja. Når du sånn, og da tjente du det bra. Jeg må si at jeg er jo sosionom, sant? Så hvis jeg bytter fra å være sosionom til å være i underholdningsbransjen, så er det sånn, det er ikke noe stor forskjell der. Nei. Skjønner du? Det er veldig bra, men hvis jeg hadde vært jeg jobbet i tech. Du jobbet i tech, sant? Ja. Jeg hadde ikke noe voldsom høy lønning, men den lønnsstigen da, den er stor. Mye, på sikt. Mye brattere, ja. Ja, enn en sosionom. Ja. Men det er jo fordelen med å ha sånn kvinneyrke eller sånn. Ja, ja. Mm. Og du savner ikke, det er ikke lønnsslippen du nei, savner mest. Nei, det blir det samme, for det var hvertfall sånn jeg sluttet, så tjente jeg nøyaktig det samme, lenge. Ja, jeg har gått ned i lønn. Ja. Ja. Ja, du har gått litt ned i lønn, ja. Og så, men så samtidig er det sånn at det betaler bedre enn holdningsbransjen når du har jobb. Det er bare en måneds pause her og der som gjør at du taper det igjen på en måte, sant? Du kan alltid på en måte... Altså, du kan alltid tjene ganske sånn gode summer da. Mm. Men da er det kanskje mer som aktør. Ja. Hvis du skriver for andre, så er det gjerne mer en sånn vanlig... Ja, helt greit liksom. 100% stilling liksom. Mm. Så det er jo derfor jeg også synes det kan være vanskelig å balansere. Ja. Fordi når man... Hvis du jobber 100%, så blir det sånn... Hvis du har hatt en jobb nå som okay, det er 100% tekstforfatter i et eller annet produksjonsselskap, og så skal du spille inn denne podcasten samtidig, bare der plutselig blir det for mye. Ja. For da blir det mer enn 100%, og du har et barn. Ja, og den
jeg, når jeg skriver for andre, så bruker jeg nøyaktig like mye kreativitet og energi inn i det prosjektet mm. som når jeg skriver for meg selv. Så derfor er det bedre at, egentlig, at du har en annen jobb som ikke er helt sånn... Ja, men det er sopp, jo... At det er sopp, kanskje, da? Ja, sopp er grei, men når jeg skriver sopp, så er det jo... Ja, det er ikke nøyaktig det samme, men jeg bruker på en måte opp ja, hjernekapasiteten. Men ja, det er lettere å skrive om sopp og så skrive vitser, enn å skrive vitser på jobb og så skrive vitser når jeg kommer hjem. Nettopp. Så det kjenner jeg på. Absolutt. Ja. Pluss at når jeg driver og har soppkurs og sånn, og tar med folk ut i skogen og går tur og sånn, da er det jo... Det er jo kjempegøy. Ja. Da har du show for gruppen din. Ja. Ja, men det er jo målet å kunne liksom gjøre mer og mer sånne type ting, da. Ja, ja, ja. Og det er gjøre... den balansen at ikke alt trenger å være... Ren underholdning på en måte. Men du har jo sånn mange andre rare talent og hobbyer, sant? Som jeg har ikke så mange av de. Men du er jo sånn sopp og interiør, bare sånn planter, altså sånn dritgod på masse sånne ting som jeg gjerne vil ha god på. Og mat, ja. Ja. Jeg nørder veldig hardt på veldig mye. Ja, du gjør det. Ja, men det er jo tveget sverd da. Det skjønner jeg. For det er jo, det gjør meg, igjen da, jeg synes det er kjempegøy, og jeg får flere bein å stå på. Mm. Men igjen så er det også på en måte ikke automatisk lett å plassere meg i en bås da. Sånn at Det er jo ofte, jo, men det er... Sopp og humor, sånn. Den klassiske kombon sopp og humor. Han ja. Lederen i Sopp og Nyttevekstforbundet. Jeg hadde jo stand-up på et sånt lanseringsevent for et soppmagasin. Oi, så gøy. Ja, da ser du merger. Ja, da introduserte han meg som det. Den, liksom den eneste i verden som er stand-up-komiker og soppsakkyndig. Jeg er sånn komiker-sosionom, det er jo Hans Magne Skard. Ja. Kjempemorsom. Han er komiker-sosionom da. Ja, ja, han har jobbet jo som det. Jeg har jo jobbet deltid som det også. Allerede i fjor gjorde jeg jo det. Mm. På et krisesenter som jeg også trivdes på, men det var jo det tungt da. Fy søren. Ja, da blir du sliten. Ja, det var nattevakt i tillegg, vet du. Sånn at da var det sånn, ok... Jeg klarte ikke å gjøre noe, nesten noe annet akkurat i de månedene. Nei, det skjønner jeg, for da er det også litt den der, det å skulle skrive vitser da. Ja. Når du står og ser på folk som er i ekte krise i livene sine, og både redd for å dø og redd for å bli oppdaget. Liksom. Og det er om natten, helt, ikke minst, at du er våken. Ja. Ja, masse traumer og alt. Ja. Ja, nei, da er det tøft å... Ja, da, altså, det står jeg fint i det. Jeg har mye erfaring med rus da. Sånn at... Men det bare klarte ikke alltid å få til begge deler da. Nei, men det er jo ikke egentlig meningen. Altså nå så er det sosionomjobber, jeg er ofte turnusjobber, og det er vanskelig med barn også, sant? Så nå er jeg sånn, de dagtidjobbene, de må jeg ha. Ja, men også både, ikke bare vanskelig med barn, men vanskelig med humor også, fordi humor er ofte kveld og helg. Ja. Og da... Det er jo også, Sovende nattvakt er ikke så lett å kombinere med... Nei, det er ikke det. Sånn at det er... Så nå må jeg bare jobbe kreativt. Det er lettere. Ja. Ja. Og så er det jo veldig, veldig givende da. Ja. Har du noe... Å jobbe på krisesenter. Å lage humor, hva du mener. Det verste er det. Jeg vet ikke hva du mener. Nei, jeg mente det verste. Det mente å skrive humor. Men det er jo selvfølgelig Det å jobbe... Jeg liker å være sosionom, det må jeg også si. Sånn, jeg bare hvis jeg hadde 100%, så tar det for mye av meg. Jeg blir litt utslitt. Jeg blir så lite sosial av det. Fordi... Du gir alt. Du sitter i så masse samtaler hver eneste dag, sant? Ja. Med folk som sliter og sånn. Og det er mange morsomme samtaler også, men det bare... Ja, nei, det ble for mye i lengden jeg prøvde det. Mm. Men kuttet ned, det var fint. 40% som det. Det funket veldig bra. Jeg gjorde det. Det er jo veldig mye mer givende jobb. Jo, men det er jo noe med når du vet at du faktisk gjør en stor endring for folks liv. Mm. Det er jo det mest givende du kan gjøre. Ja, absolutt. Samme sånn, jeg har jobbet i barnehage. Det var helt fantastisk givende. Mm. Helt utrolig slitsomt. Ja, det er jo det. Du blir så trøtt. Så det er jo på en måte bare gøy at det var det andre jeg tenkte på. Akkurat. Ja, men det tenker jeg ofte som hvis jeg hadde vært mann, så hadde jeg tenkt, er det vært viktigere enn de hadde trengt meg som sosionom heller enn komiker? Hadde jeg tenkt som mann, men når kvinner så tenker jeg, vet du hva, jeg er kjempeopptatt av at det er kvinner som får, at det er kvinnelige komikere. At de får se på kvinner som er morsomme. Og det hadde blitt så mye mer av nå. Mm. Så nå har jeg mindre dårlig samvittighet for å ikke... Stå på stand-up-scenen, så skjønner jeg faktisk at det er sånn, masse kvinner nå, og jeg blir så glad av det. Og dette kan gå på latter og se kvinner, det kunne jeg aldri før. Nei. Det er ikke lenge siden jeg ikke kunne det. Men det kan fortsatt møte på masse menn, det gjør jeg, og det er fremdeles det. Men det, jeg tror jeg blir trist av det, jeg må bare si det. Hvis jeg går, så bare, men, det bare gjør noe med meg, det bare tynger meg på et vis. Ja.
Men så var det en kveld jeg var der. Da var det tre kvinner på en kveld. Ja, og det er jo veldig, veldig bra. Og man skal jo, altså sånn, vi kan jo le det, men vi skal jo egentlig ikke undervurdere viktigheten av humor i samfunnet da. Nei. Og både den rollen det spiller som en form av ventil ja. I alvorlige situasjoner. Mm. Og som sånn sosialt lim. Ja. At det å få le sammen, det å le sammen av noe man kanskje synes er teit eller dumt, det er jo egentlig veldig, veldig viktig. Ja, jeg synes det er kjempeviktig. Jeg brenner jo helt sykt for å bli underholdt. Ikke bare at jeg skal lage det, men jeg elsker å gå på show. Mm. Og det er en grunn til at jeg ikke ville kunne flytte til utlandet. Jo, kanskje hvis jeg hadde flyttet til liksom, London eller noen steder med masse scener og underholdning. Ja, men andre steder, sånn, å, det er deilig å bo på Gran Canaria når det er varmt. Så bare sånn, men det er jo ikke noe kultur. Nei. Jeg bor med en ny scene nå. Jeg kan bare gå rett over gaten, og så kan jeg bli underholdt ja. Av kvinner til og med. Ja, til og med. Ja. Det. Jo, men det bare... Jo, men det er, vi tøyser med det, men vi tøyser jo ikke med det. Nei, så på kvinnedagen, jeg liksom så showet til Ayla Sinoba, da en venn av oss, som heter Ayla Avskaffer Monarkiet. Og så var det også en oppvarmer, Andrea Løvland, som er sykt gøy og kul, og bare sånn kjempesøt. Og ja, så var det sånn, jeg ble så glad. Og så gikk jeg rett opp og så på debatt med deg etterpå, sånn, hvorfor trenger vi kvinner i humor? Og der var det bare en del kvinner, da. Ja. Og menn, da. Men, ja. Men liksom... Så følte jeg sånn, ok, dette er det jeg gjør på kvinnedagen. Det var en god følelse. Ja, og det er veldig... Jeg blir stolt av at andre, når jeg ser andre kvinner lykkes, så betyr det masse også. Jeg er helt enig, og det er morsomt. Det er gøy å få være i bransjen når man ser at den endrer seg også. Vi kan jo... Altså, det er fortsatt en lang vei å gå for ting. Absolutt. Men det der å se at det, i hvert fall fra da jeg startet til nå, føles som en mye lettere... jobb å ja, ha ja. Enn i starten ja. Jeg slet jo veldig med det, jeg stod jo alltid som eneste kvinne alene i stand-up-bergen det er noen kvinner der, men det er veldig få enda og det slet jeg også veldig med jeg, sånn. Hvis jeg ikke gjorde det bra, så var det kvinn som ikke gjorde det bra og så blir det bare, og det hatet jeg så, ja. Ja, det kan jeg forstå det har jo sikkert du gjort masse ja, ja. Som ofte så er man jo eneste ja fortsatt. Ja. Men det er ikke like uvanlig å møte på en til eller to til da. Nei. Så det har ganske mye å si for hele opplevelsen, og det å orke å stå i det og holde ut og drive med humor da. Ja. Pluss at det bare det beviser at jeg har noe her å gjøre. Ja. Hvis jeg ser andre også jobbe med det, så ser jeg, å ja, men det er jo meningen at jeg skal være her, men hvis jeg føler meg som den eneste, så kan jeg også gå, når jeg blir usikker og utrygg, begynne å tenke sånn, men er det fordi jeg egentlig ikke burde vært drevet med humor? Nei, er det der jeg liksom, har jeg beveget meg ut på helt ville veier her? Ja. Mens det slipper man jo, når man ser så... Og så ser man at alle er morsomme på forskjellige måter, og det er også veldig gøy å se at man, det er ikke en type jente liksom, nei, det er like ikke... forskjellige vi som andre. Ja, det er kjempeviktig. Nei, skal vi gi oss takk der? Takk for oss, ja, det kan vi gjøre. Ja, og så... skal vi skrive det strategisk vi? Når vi legger ja, på her? Ja, det skal vi ja. Men det trenger jo ikke lytterne å bry seg om. Nei, det blir sånn vi egentlig jobber. Tonje Holm-Sandnes, det har vært helt fantastisk å ha deg med. Jeg håper du har kost deg. Veldig, veldig koselig. Hyggelig. Og til dere som hører på, lik og del og stjerne og kommenter og alt som er bra for denne podcasten. Hjelp oss å gå viralt. Ha det fint. Ha det. Åh, gøy! Gøy!